Velkommen! Vi skal i denne filmen se på assosiative lister. En assosiativ liste fungerer nesten på samme måte som en vanlig liste, men med den forskjellen at vi bruker merkelapper for å få tak i et element i stedet for bare et tall eller en indeks. Når vi skal lage en assosiativ liste, så deklarerer vi den på samme måte som vi gjør med en vanlig liste. Nå skal jeg lage en liste som inneholder informasjon om noen biler. Jeg skriver var biltab er lik new array, på den måten her. Da er lista deklarert. Så kan jeg begynne å legge inn informasjon. Og nå skal jeg ha en liste med biler, og da lager jeg den første linja. Det vi skal passe på når vi lager assosiative tabeller, er at vi bruker snirkelparenteser i stedet for vanlige firkantparenteser. Og så når vi nå skal legge inn et element, så skal vi bruke det vi kaller for en merkelapp. Og da skriver jeg nå først bilmerke, jeg skriver bare merke. Og så hva slags bilmerke vi har. For eksempel en Toyota. Når jeg skal ha inn flere elementer, så fyller jeg bare på med flere merkelapper på den måten her. Så kan vi ta en Avensis. Så kan vi fylle på hva slags farge denne bilen har. Den kan være blå, slik. Det som skiller en assosiativ liste fra en vanlig liste er altså at vi bruker disse snirkelparentesene. I stedet for å bare skille hvert element med et komma, så hiver vi på en merkelapp. Bilmerke, modell og farge. Vi kan begynne å fylle ut mer. Da har jeg kopiert inn litt fra tidligere. Så her har vi en tabell med biler med ulike merker. Toyota, Opel, Ford og Mercedes. Litt ulike modeller og litt ulike farger. Når vi nå skal hente ut informasjon fra en assosiativ tabell, så skal jeg gjøre det med console.log for å gjøre det litt enkelt. Så gjør vi det ved å skrive navnet på tabellen, og så kan vi hente ut da den linja vi ønsker. For eksempel linje 3. Tidligere, når vi hadde en todimensjonal tabell, så brukte vi to slike firkantparenteser, hvor den andre firkantparentesen anga hvilken kolonne eller hvilket element innover på linja vi skulle ha tak i. Men i en assosiativ tabell så skriver vi punktum og den informasjonen vi ønsker å få ut. Så hvis jeg ønsker å få ut fargen til bilen som er på linje nummer 3, så skriver jeg det på denne måten her. Hvis jeg nå lagrer og kjører programmet, så ser vi at jeg får ut teksten sort. La oss nå sjekke. Bil nummer 3, det er en Ford med modell C-Max, og den er sort. Jeg kan bytte ut farge med modell, lagrer, laster inn på nytt, og vi ser vi får ut C-Max. Så i en assosiativ liste, så kan vi bruke disse merkelappene på samme måte som vi gjør i en todimensjonal liste. Fordelen med en assosiativ tabell, det er hvis vi f.eks. skal traversere en liste. Da sletter jeg bare denne linjen her, så skal vi nå traversere denne assosiative tabellen. Da bruker jeg en forløkke, så skriver jeg variabel i lik 0, det er tellevariabelen vår. Så lenge i er mindre enn biltab sin lengde, så skal vi øke i med 1. Nå kan vi da skrive ut alle elementene i lista. Skal vi se, biltab på den måten her. Hvis vi da skal skrive ut alle merkene, så skriver jeg punktum merke. Nå vil jeg traversere lista, men jeg vil bare skrive ut bilmerkene her. Jeg lagrer, går ut, kjører program på nytt. Vi ser Toyota,
To ganger Opel, to ganger Ford og to ganger Mercedes. Det ser vi stemmer ganske godt. Vi kan nå skrive ut alle fargene. Sånn, på den måten her. Kjøre program på nytt. Blå, sort, rød, to ganger sort, blå og rød. Hvis vi bare ønsker å skrive ut bilene med en bestemt farge, så kan vi legge på en if-test her. If biltab på linje i sin farge er, skal vi ta de som er sort da, sort, da skriver vi ut bilmerket. Slik. Så nå vil jeg kun skrive ut bilmerket på de bilene som er sorte. Jeg lagrer. Da ser vi en Opel og to Ford. La oss sjekke lista. Der har vi en sort Opel, og så har vi to sorte Forder. På denne måten her så kan vi bruke assosiative tabeller på en litt sånn smartere måte, fordi vi kan nå gi innholdet merkelapper som gir oss mening.